skaffet meg den nye Leeds-drakten her nå, så snart den ble lansert på salg. Og da er det første gang vi har Adidas. Aller første gang Leeds Adidas, og så er det litt kult for oss at det merket der er på da. Endelig Premier League-merket. Arne Flaten elsker fotballdrakter. Etter å ha samlet i årevis har han bygget opp et imponerende utvalg. Jeg begynte egentlig å samle tidlig på 90-tallet sånn skikkelig aktivt, og jeg følte ekstremt med. Jeg las sportssiden i VG for eksempel, og i Summersposten. Så var jeg til London på tur tidlig på 90-tallet. Der var det en butikk som heter Soccer Scene, og de selgte alt som finnes av drakter. Jeg kjøpte 5-6 drakter på den turen der. Så hadde jeg en kompis som jobbet for NTB i London på den tiden, så jeg brukte å sende han penger en gang i måneden, så kunne han plukke ut 2 drakter til meg. Så jeg har ganske mange drakter fra den perioden 90 til 92. Det var da jeg begynte å få fulgt da. Så er det egentlig bare uka på siste år da. Jeg har alt mulig. Jeg har alt mulig drakter. Jeg har nesten, nå er jeg snart 1000 forskjellige drakter. Så jeg samler egentlig på alt da. Men det er klart at Leeds-draktene er jo på en måte, det er jo pri 1 da. Jeg har jo over 100 forskjellige Leeds-drakter. Jeg tror sannsynligvis jeg har den største Leeds-draktsamlingen i Norge. Så vidt jeg vet om jeg har ikke noen flere. Men hvorfor akkurat Leeds? Det var jo ofte sånn korte klipp fra engelsk fotball mot slutten av sportsrevyen, og så var det en kampen om Leeds og Manchester United. Peter Lorimer tok straffespark og skjøt ballen rett og slett gjennom nettet. Jeg synes det var helt utrolig. Hvordan gikk det? Han var det hål i nettet? Nei, han skjøt så hardt. Han skjøt i 160 km i timen. Så kom den her da. Så her kunne du bestille drakter. Den drakten der, det var den store. Det var Leeds i gule admiraldrakt fra 1976. Så den ønsket jeg meg til jul i 76, og den fikk jeg med en onkel. Så det var på en måte starten på draktsamlinga da. I tillegg er Arne mye involvert i Hødd, hvor han tar både bilder, skriver bøker og mye mer. Den klubben kommer jo foran alt. Altså Hødd er jo på en måte, det er jo her jeg er fra, så Hødd er jo her, og det er jo så Leeds også, men det blir jo en litt annen dimensjon med Hødd da. Arne har en klar måte han deler inn samlingen på. Det er jo Leeds-draktene, og så er det Hødd-draktene, to forskjellige, og så er det engelske fotballdrakter, og så er det andre fotballdrakter fra Europa og fra verden, og så har du da landslagsdrakter. Arne har både fått og kjøpt drakter til samlingen sin, der flere er gaver fra tidligere Hødd-spillere. Her fikk jeg fra en Kristoffer Åsbakk. Her har vi en kar fra Haugesund, som heter Erik Ulland Andersen. Her er fra Pål André Helland, som fikk fart på karrieren sin i Hødd. Det er faktisk årets drakt fra min gode venn Robin Schrutt. Og her er da Aston Villa keeperdrakt, og forstår ikke så hvem det er. Det er Ørjan Nyland. Dette her er branddrakt, som dere ser. Og dette her er drakta som Geir Hasund hadde på seg da han skåret mot Liverpool i cupen. Den skal være rammet inne. Hvor samlingen ender er ikke satt, utenom at den nok kommer til å vokse. Første gang nå så er det nærmest 1000 drakter, men det er egentlig ikke, sånn, det er ikke mål i seg selv. Den på en måte samlingen blir til underveis. Da. Jeg får bygge seg et eget hus med plass til hele samlingen.